kar. Sjekker vi først hva slags bil han har. Hvis den ok, er saken klar. Det klør i maven. Au, oh, baby. Etter cola og saftis og pizza. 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 Var det Siv ble kvalm og fikk vondt i siden. Doktoren sa at hun var gravid. Han er doktor Varne. Da flyttet Siv og Vivi ihop. Og Siv og Vivi delte bo. Og Siv og Vivi visste begge to godt en far nær. Så kom fødselen på med fjøra. Ned på klinikken og opp med døra. Da ble doktor Varner heit og møra. Det var ikke noe.